Trivolla. De fundamentale tallmengdene, de naturlige tallene, heltallene, rasjonale tall og reelle tall. De er såkalte ordna mengder. Hva er det vi mener med det? Jo, teknisk sett så betyr det at dersom vi har to tall A og B, så kan vi alltid bestemme om det ene er mindre eller lik det andre. Og litt løst tak, så kan vi si det at da kommer de ikke hulter til pulver, da kommer de igjen på en ordna måte. Et intervall, det er at alle tallene som ligger med det mener vi da, alle tall som ligger mellom to vilkårlige tall, A og B. La oss se litt nærmere på det. La oss her definere fire typer intervaller. Det første intervallet er dette, som er lik alle x, som er en del av R, slik at x-en ligger mellom A og B, hvor endepunktene er med. Det kalles et lukka intervall. Hva mener jeg med at endepunktene er med? Jo, vi ser at i ulikheten så har vi ekte mindre enn. Det betyr at da har vi den type parentes på venstre sida. Og vi har altså mindre enn eller lik også der nå. Det betyr at vi har denne parentesen på høyre sida. Det kalles et lukka intervall, for da er også endepunktene A og B inkludert og en del av intervallet. I motsetning til dette intervallet, som er gitt ved tilsvarende mengden som over, med den forskjellen at vi har ekte mindre enn ulikheten der, som gjør at vi har en annen parentes på venstre, og ekte mindre enn der nå, som gjør at vi også har tilsvarende parentes på høyre. Dette kalles et åpent intervall. Altså, der er endepunktene ikke inkludert. Det betyr at vi kan være så nære endepunktene vi vil, men ikke akkurat endepunktene. Det der er et intervall der vi ser at vi kaller det et halvåpent intervall til venstre, fordi at den første ulikheten der, da har vi den type parentes til venstre, og når vi har mindre enn eller lik der nå, så har vi endepunktet B er inkludert der nå. Så da kaller vi et halvåpent intervall til venstre. Til venstre fordi at det er altså den åpne parentesen til venstre som er der. Og til slutt det motsatte, da, nemlig at vi har da et halvåpent intervall til høyre, og der vi har mindre eller lik på den første parentesen, og vi har da ekte mindre enn, som gjør at vi har denne typen parentes på den andre. Disse er de fire typer intervallene vi skal se på i dette kurset. Og der har vi, ser vi at det er å holde åpen til høyre, fordi at det er det parentesen til høyre i intervallet som er den type som er pil. Eksempel på et halvåpent intervall til høyre. La oss se på det intervallet der, 1-3. Og hvis vi tegner opp tallinjer, som ofte kan være veldig lurt og veldig visuelt, så ser vi at vi har et lukka til venstre, og da har vi den type pil på venstre sida. Og vi har et åpent til høyre, og det betyr at vi har den type pil til høyre der. Så da har vi visualisert dette halvåpne intervallet til høyre, og det er altså intervallet 1-3 på tallinja, på den reelle tallinja. La oss se på et nytt eksempel, og denne gangen et snitt mellom to intervall. Så hvis vi har det ene intervallet fra og med 2 og oppover, og det er et annet intervall i 2 fra, ikke fra og med, men fra 4 og nedover. Og så skal vi regne ut snittet mellom disse to intervallene. Det er mengden av alle x i r slik at både det første intervallet er oppfylt, og det andre intervallet er oppfylt. Og der ser du disse røde strekene her nå. Det viser altså hvordan vi har tatt et intervall og omgjort det til en ulikhet. Og da ser vi også at når vi har her et snitt, så har vi også og-tegnet her nå, når vi snakker om, som er assosiert da ved snittet. Da kan vi komprimere disse ulikhetene her nå og skrive det på en mer kompakt måte, sånn som det viser i den blå. Altså at x-en må være mindre enn 4, men større enn eller lik 2. Og vi kan skrive det intervallet, den mengden der, på intervallform. Og da blir det sånn som dette, fra og med 2 til 4. Ikke til og med,
men til 4. Et nytt eksempel på denne gangen union mellom to intervall. Vi ser nå på intervallet I1, som fra og med 2 til og med 5, og intervallet I2, som altså fra og med 5,6 og ned til minus 4, altså til, ned til minus 1, altså ned til minus 1, ikke til og med minus 1. Og da skal vi regne ut unionen mellom intervall 1 og intervall 2. Det lik mengden av alle x på en reelle tallinje slik at det første intervallet blir da følgende ulikhet, og det andre intervallet blir da denne ulikheten. Her har vi da eller-symbolet, som da assosiert med union, union-symbolet. Så da kan vi skrive det på en litt mer kompakt form, for denne her kan beskrives mer kompakt, da, som at x ligger mindre enn eller lik 5,6, men samtidig større enn minus 1. Og det kan vi igjen skrive om på et intervallform, slik som dette, nemlig at denne er det samme som denne. Så konklusjon. Intervall. Det er altså at alle tall som ligger mellom to vilkårlige tall, A og B. Vi har sett på fire typer intervaller. Det er dette som er lukket intervall, og dette som er et halvåpent intervall til venstre, dette som er et halvåpent intervall til høyre, og dette som er et åpent intervall. Vi har sett på intervall på tallinjer som er spesielt viktig og brukes veldig ofte, derfor så nevner jeg det her i konklusjonen, at hvis vi for eksempel har et intervall på en reelle tallinje som er fra og med 1 til 3, så ser vi at denne linjen her er da assosiert med dette intervallet fra og med 1 til 3.